Hei alle sammen, vi tilbake I Red Dead Redemption 2 vi. Det en god stund siden sist. Men nå det jo sånn at RDR 2 jo et sånt spill man egentlig aldri blir helt ferdig med. Selv når man har 100% av det, så det fortsatt mer ting man kan gjøre. Man kan bare gå rundt og jakte litt og være litt tett I huet mot folk eller noe sånt. Og det jo en sånn ting jeg egentlig aldri har gjort så veldig mye av I RDR 2, det å være en dust. Ikke med vilje I hvert fall. Så jeg, det vil si John Marston her, har lyst til å gå rundt og være litt dust mot folk, fordi jeg har alltid vært så veldig snill. Som for eksempel han der, som sier good morning til meg, jeg bare... Look at this dumb donkey. Dumb donkey. Nå skal jeg kalle folk for dumme ting. Og så skal jeg se hvor sure de blir. Nei, hvor sur blir du? You got a problem? I ain't playing. I'll shoot you right here. Du blir så sur, bare fordi jeg sa what's your problem? Men hvis du... Just walk away. Du witness, skal du skylle på meg nå? Det, hallo. Hvorfor skal du skylle på meg? Stopp der litt, stopp. Unnskyld, det ikke min... Ups, sorry, det var ikke meningen at jeg hadde egentlig ikke tenkt til å trekke gønneren min der sånn. Sa jeg gønneren? Jeg gjorde det. Ok, hest, hvor du? Fløtt på trynet ditt, fløtt på trynet ditt, fløtt på trynet ditt, fløtt på trynet ditt, fløtt på trynet. Damn it. Ha deg vekk. Beat. Jeg må vente på hesten min. Jeg har ikke tid til det greiene her, vet du. Hest, hvor du? Hest, kom her. Uh-oh. Ok, så det at det skulle være en rev, det starter jo veldig bra da. Jeg hopper på trikken, ja. Det må være greit. Get on trolley. Sånn, og så må jeg hjemme. Hei, hei alle sammen. Ikke bry dere om meg. Jeg skal bare være litt rann... Ja, det var smart å gjemme seg der. Veldig smart å gjemme seg der. Det var ikke smart I det hele tatt, det jeg egentlig prøver å si. Ok, sitt helt rolig. Sitt helt rolig. Kan jeg sette meg her og bare være med? Jeg en helt uskyldig forbipasserende på... Au, det var ikke så lurt. Ok, løpe. Hvor hesten min? Sånn, kom igjen, hest. Vi må passe på det der utrolig sjeldne krokodilleskinnet du har bakpå. Hei, hei. Ha det bra. Jeg tror jeg trenger litt annet våpen, ja. Som det her, for eksempel. Nå det ingen som tør å yppe seg med meg. Altså, det det garantert, for der kommer det flere. Ups. Så det var egentlig ikke meningen at det skulle skje sånn her. Jeg skulle bare være litt tullete mot folket. Hei, hei. Ja, du var ikke politimann, var det det? Du politimann. Uff. Jeg får litt flashbacks av å ri kjapt gjennom gaten I Saint Denis og skyte på politimenn. Det var ikke det jeg mente skulle skje nå. Det var absolutt ikke det jeg mente skulle skje. Hei, hei. Jeg bomma. Jeg mente ikke det her. Jeg tror jeg kanskje må komme meg ut av byen. Au, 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 au. Slutt nå, slutt nå. Ikke skad hesten min, du snill. Au, ok, det var ikke bra. Hest? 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 Har dere skutt hesten min? Ok, ok, nå er det personlig. Nå det personlig. Kom her, kom her. Hvorfor bommer jeg? Hvorfor bommer jeg? Sånn, ja. Hest? Hest? Jeg må redde hesten min. Hest, slapp av hest. Jeg er her. Revive. La meg være nå, jeg må revive hesten min. Sånn, kom igjen nå, kom igjen hest. Sånn ja, au. Det ikke så veldig farlig med meg. Bare kom deg opp du hest. Ikke skyt hesten min. Og så kom igjen, nå løper vi. Nå løper vi. Nå løper vi. Du løper. Jeg sitter. Helma, au. Ok, dette ble ikke en veldig bra start på videoen, føler jeg, men ja. Ok, ta det med rosilkesvarten, vi får gjemme oss inn I alligator. Det var en alligator. $195 I bounty, ja. Jeg tror de har sluttet å jakte på meg nå. Det hesten sine. Jeg skjønner ikke hvordan de kan drive og skyte på deg på den måten der, sånn. Altså, folk eier jo ikke respekt for noen ting, sa jeg, som trakk en pistol og pekte på en politimann, selv om det egentlig ikke var meningen, men igjen, det var ikke min feil. Folk inne I senden, de tror de så smarte, vet du, driver og skyter på meg på den måten her, jager meg vekk fra byen og sånn, bare fordi jeg litt rann urokråke. Alt jeg hadde lyst til var å bryte rutina litt rann og være litt dum, litt sånn dust, litt tett mot folk og greier. Skal jeg ikke få lov til det engang, uten at folk skal drive og angripe der politifolk på alle kanter her, ikke det? Damn it. Jeg litt rann wanted, jeg har en bounty på $195, men jeg trodde de hadde roet seg ned litt rann, jeg hadde tenkt å dra og betale den ennå. Ja, da blir det flyktscene igjen, da bare ikke skyt hesten min. Det kan du si. Ok, så nå har de I hvert fall sluttet å lete etter meg, da. Det jo positivt. Jeg får vel dra et annet sted da, og betale bota mi, for jeg har noen greier inni scenen jeg skal gjøre. Og det får jeg ikke gjort så lenge politiet aggro på meg. Vi får dra opp til Emerald Station da, og så gjøre det der. Hey there, friend. Wanna take the weight off? Hva for noe? Good and hot. Jeg har vært borte I sånne folk før som ber meg om å sette meg ned, eller komme inn da. Sist gang jeg stolet på en person som sa, kom inn, jeg har mat her og greier. Got a girl, mister? Ja. I wouldn't call her a girl. Me neither. Got my eye on one, though.
I was hunting north of Annisburg when I came across this cabin. And there's no one there but this woman. Don't know what she's doing out there in the middle of nowhere, but turns out she's a widow. She asked me to leave, but in a real nice way. Made me feel good. I watched her from the bushes for a while, saw her cry. I think this is a place I could really hang my saddle. A hot dinner and warm bed every night. Don't sound bad to me at all. All right, I need to cool down a bit. Okay. I can't. Have we met before someplace? Yeah. Yep, figure it out. Be sure to let me know. Hell no. Nuh-uh. This is the last thing I need. Hæ? Du, vent da. Vent litt. Kom tilbake. Vi er venner vi nå. Kom her. Come on now, friend. Jeg skal bare snakke litt med. Help me! Sånn. Altså, han tror at han kjenner meg fra et sted eller noe sånt. Så da kan vi være venner vi da. Hvor ble da? Selvfølgelig, jeg mistet krokodille eller alligatorskinnet mitt da hesten min ble skutt. Det var ikke så bra. Men da kan jo du være alligatorskinn da. Nå kan du ligge der. Nå skal vi, du som sa at jeg skulle komme bort til deg og sette meg ned og kose meg og sånne ting. Men litt, har du noe opp i den boksen din forresten? Har du noe fint oppi her som jeg kan ta? Oatcakes til hesten min. Canned fruit da. Ja, hvorfor ikke? Det, unnskyld meg, hva er det for slags bilder du driver av? Jeg tror jeg må sensurere det greiene der. Det er bare en ting å gjøre med sånne ting i det moralske vesten. Det er jo bare å brenne alt sammen, ikke? Faen. Det går fint. Ja, han bor der. Ja, nei, hest, kom tilbake her, ja. Ikke stikk av med vennen min. Jeg bare brant tingene hans litt. Se her. Nå blir det rent og pent. Eller noe. I speideren så lærte jeg at det er lurt å kvitte seg med brennbart materiale. Det hjelper ikke spesielt mye. Ok da, vi får ta en liten tur. Han er kompisen her, sa jo det at han trengte å kjøle seg ned litt. Så tenkte jeg vi kunne hjelpe henne med det da, vet du. Se her, vet du. Jeg tenkte du og jeg kunne gått og bade litt sammen. Da er vi venner og greier. Og venner går ofte ut og bader sammen, gjør ikke det? Ikke sant? Skal vi stupe litt? Skal vi hoppe herfra? Her er det fint å hoppe fra, jeg har hørt. Jeg har hørt det, og da har jeg tenkt til å bruke det for alt det er verdt. Og si det sånn. Og vi tar så hoppe herfra. Du kan gå først og sjekke om vannet er varmt og sånn. Wee! Sånn, og så kommer jeg. Yay! Ja, her var jo, det var litt grunt her da. Venn? Venn, hvor er du? Hvor ble det av venn? Ja, jeg skulle kanskje ha tatt av tæva først, eller? Før vi hoppet ut i vannet. Hvorfor husker ikke du på det, venn? Witness? Hva for slags unnskyld meg, er du witness til noe? Hei, vent litt rann. Er du witness til at vi driver og bader? Come on, get out of here. You're gonna be a mess to clean up. Nei, jeg tror akkurat du ble min nye venn, jeg. Kom her, skal du være med å bade, du? This is just the way it goes. Jeg skal bare ha venner, jeg. Men, nei, en til. Kom her, er du snill. Oi, jeg får mange venner, jeg nå. Kom her, jeg. Sånn, kan du ligge her og slappe av litt i vannet, du, vet du? Ikke sant? Enda et... Unnskyld meg. Ja, bli ferdig nå, da. Ok. Sorry, men jeg kan ikke la deg få sladre til noen. Så da... Da blir det sånn. Hva er det for noe witness nå, da? Nå ble det veldig mye greier her, sånn. Jeg skulle bare ut og bade med de nye vennene mine. Hvem har sagt at du fikk lov til å slippes løs fra... Au! Gi deg nå. Dette var ikke det beste stedet man kunne bade, føler jeg. Ja, kom her du da, nye venn. Du får bli med han andre vennen min nede her, til hesten min løper og greier, så jeg får finne... Kos deg nede i vann... Tau igjen, ja, stemmer det. Kos deg nede der du finner ut av det. Han andre har klart å komme seg fri, så da. Du må finne hestet. Hei du! Her har det ikke skjedd noen ting. Du er witness, du, for en eller annen grunn. Kom her. Nei. Jeg vet ikke noen ting. Hei. Here we go again. Og så kommer enda en. Helle måned. Og det er flere der, ja. Hest. Hest, jeg tror vi må ut på eventyr igjen, ja, hest. Oi. Jeg skulle egentlig dra og betale bota mi. Og så fikk jeg heller en bounty her. Det var ikke det som var meningen. Ok, inn i skaven med oss, hest. Kom igjen, dette var kjempefint. Vi har vært igjennom det greiene her før vi. Og da fikk vi plutselig en bounty på $80 i New Hanover også. Det er jo bra. Så jeg teltet til kompisen min, jo. Hella, du, jeg skulle gjerne bli kvitt bountyen min. Jeg kan hjelpe meg med det. Tusen takk.
Le Moyne og New Hanover. Og så vi plutselig uskyldige som dagen lang, eller hva det uttrykket der for noe. Men bare sånn for å være i tråd med det jeg egentlig skulle gjøre i dag. Antagonize. You look pretty dumb. And you sound pretty dumb. Makes me think you might be dumb, son. Just stay the hell away, won't you? Run away, you little chump. Ok, nå føler jeg meg nesten litt sånn, jeg føler meg nesten litt slem, men nå skal vi ri etter noe. Altså, jeg vet jeg egentlig skulle være dust, men jeg klarer liksom ikke helt å få meg til å være dust. Nå synes jeg synd på han der for å ri etter noe og si unnskyld. Du, kom tilbake, jeg vil gjerne si unnskyld til deg. Don't let it sour your mouth, mister! God, please help me! Du, jeg sa... Ok, da får jeg rane deg, da. Jeg skal rane deg, sa jeg. Jeg prøver å rane deg. Jeg prøver å rane deg, her kan du... Han ville ikke, he said no one left. Kom her! Jeg blir aldri gammelt, det greiene der. Sånn, vet du. Jeg skal bare sjekke hva du har i lomma di, for jeg prøvde også å rane deg, og så ville du ikke at jeg skulle rane deg, og så fikk jeg ikke lov til å rane deg noe mer, og så ble det bare tullete, men nå har jeg ranet deg på en måte, men det var liksom ikke, det ga meg ikke samme følelsen som det gjorde hvis jeg faktisk hadde ranet deg på vanlig måte, som jeg ikke gjorde da, selvfølgelig. Du kan gjemme deg i busken her så lenge du... Sier det egentlig noe om meg som person at jeg får litt dårlig samvittighet av å terrorisere folk i... Hæ? Nå ble The Witness der? Ja, men sånn takker jeg tid til, vet du. Det går ikke an. Hvem det som Witness nå? Vent da, han som ligger i busken er vittne? Åja, hei du. Vi har ikke tid til sånt. Kom her. Er ikke din dag i dag, er det det? Og du ser ingenting. Og de... Ah, de skulle bare slenge dritt av hverandre, dem, ja. Men bare ri forbi, du. Det skjer ikke noe. Det skjer ikke noe her. Du ser ingenting, du. Det går så bra, så bare. Just walk away. Nå ble det plutselig natt her. Det jo bra. Men du altså witness til at jeg angrep deg, selv om jeg egentlig ikke... Jo, jeg gjorde jo egentlig det, men likevel. Du sikker på at du skal være vittne? Du helt sikker på det her? Kan jeg bare legge deg sånn pent og forsiktig ned, og så kan jeg spørre deg ut? Har du tenkt å være vittne nå? You're in quite a bind there, partner. Du har fortsatt tenkt å være vittne, altså? Ja vel. Jeg har hørt at vittner kan fly. Kan du fly? Whee! Han kan ikke fly, men det skjedde ikke så mye mer enn det likevel. Kan ikke du gjøre meg en tjeneste? Bare holde den her for meg litt. Og plutselig var det ikke noen vittner lenger. Så bra, da kan vi kanskje ri tilbake til Saint Denis, og så kan vi gjøre det jeg hadde tenkt til å gjøre. Annet enn å være dust mot folk da, selvfølgelig. Unnskyld meg? Er det noen som blir ranet her? Hørte jeg en liten uoverensstemmelse her borte? Skal jeg ta oss og gripe inn litt, kanskje? Hallo? Var det noen som sa æ? Hei, hei. Gi deg nå. Gi deg. Jeg har kniv, så kom ikke jeg. Se, jeg kan... Nå var jeg jo snill nå. Ok, takk skal du ha. Hei. Du... Går det bra? So much for the future. You did a good thing for me, you know. I'm still grateful. Ja, det liksom bare 5 sekunder siden det skjedde, så jeg håper det fortsatt takknemlig. Men ok, hva er det jeg skal si? Nå gjorde jeg jo noe snilt. Jeg skulle egentlig være dum mot folk, jeg nå. Jeg skulle være tett i huet. Jeg klarer ikke å være tett i huet. Jeg er verdens dårligste. Altså, jeg hadde vært verdens dårligste sånn supervillain, tror jeg. Fordi jeg er rett og slett for snill. Veldig, veldig snill er jeg. Men det var jo noe jeg skulle sjekke her i Saint-Denis. La meg sjekke notatene mine, så skal vi se. Jeg fant noe mystisk skrift på veggen på 5 forskjellige steder, og som vi ser i notatene her, sånn, så danner det et pentagram. Og alle disse merkelige tekstene her, sånn, de hinter om noe som jeg vil tro er en vampyr, eller i hvert fall en person som mener at den er det, eller tror han er det, eller noe sånt. Nosferatu, det er jo veldig, veldig tydelig. Og tolker jeg pentagrammet her riktig, så skal det jo være i midten av pentagrammet det skjer, og det er jo her. Sånn cirka bak kirken ser ut som. Ser vi på kartet her sånn, så vil det da si sånn cirka her. Så vi skal vel dra dit og se om det skjer noe. Ok, da er vi ved kirken, men nå begynner det å bli dag. Det er ikke akkurat verdens beste tid for vampyrer eller wannabe-vampyrer å være ute. Så jeg tenker vi kommer tilbake igjen når mørket har falt på, som det heter. Finally, some fresh blood in this place. Come on over here, handsome, and amuse me some. Now, didn't I see you at the boxing the other day? I said to myself, now that is a man I'd like to get to know. Is that right now? Oh, I know a spot where we can go where we won't be
overheard. Så unnskyld meg, er det du som er denne vampyren jeg jakter på, eller? Come on. I så fall, hvorfor er du ute, eller du er ikke ute da, men hvorfor er du her midt på dagen? Kommer du til å rane meg, eller eventuelt suger blodet mitt? Spis meg opp og drepe meg sånn. Hvorfor fikk jeg negativ... And here we are. Oh. Hei. Ain't nothing personal. You shouldn't have come back to Saint Denis. Well, after what you pulled at the fight, you got a whole lot of nerve showing up around here. Ok, jeg er ikke interessert. Ikke interessert i det hele tatt. Så lite interessert er jeg. Jeg prøvde egentlig å finne et sted å sove, jeg, da, men det var tydeligvis ikke så lett. Men det var egentlig det jeg tenkte jeg skulle spørre om inn på saloonen der, sånn, så jeg får dra tilbake dit og se om den kanskje har noe. Do you have any accommodations, som det heter? Har du rom for natta? Nei, det har du ikke. Det er mitt. Da må jeg finne et annet sted å sove. Får prøve her, altså. Har dere noe? Dere har rom for natta, vet du, eller for dagen. Ok, rom er all set. Just head upstairs when you're ready. Kult, takk. Come on, move! Ja, det er en stol, John. Stolen kan ikke flytte på seg bare fordi du ber noe om det. Ja, ja. Få sove frem til kvelden, da. Ok, så nå er det midnatt, så da burde det jo... Hva var det du sa for noe? Det er jo ingenting her. Kanskje noen folk har her og sett... Hva er det dere driver og ser på der inne? Hallo? Hei! Du bare kom hoppende ned der sånn casual, liksom. Det er jo greit. Oh-oh. Excuse me? So, you found me. I did, didn't I? What are you doing? Stay back for your own sake. I walk with the undead. Du sier så. What, you're a vampire? I have been called many names over the centuries. Now go, or I'll feed on you too. Feed on, You're a goddamn idiot. I'll suck you dry. Det er ikke lov å si. La være. Uff. Hva er det du har for noe der? Ornate dagger. Ok. Thank you. Jeg føler at du og jeg kanskje kunne ha blitt venner hvis du bare hadde gitt meg en sjanse, men ja, ja. Jeg mener, dette her er jo episoden jeg skal være skikkelig dust og raser mot folk, så haha, nå er du død og sånn. Men hvis du virkelig var en vampyr, og du ser jo for så vidt ut som en sånn typ klassisk Nosferatu fra filmen og greier, er det ikke sånn da at et skudd i huet egentlig ikke skulle ha drept deg, men bare en sånn trepåle i hjertet eller noe sånt? Kan jeg plukke opp deg? Loot! Da vil jeg lute deg litt. Hva skjer hvis folk ser at dere går rundt og bærer på en vampyr? Blir de sure da? Kan jeg ta med han at han er liksom vennen min for alltid fra nå, liksom? Vi får se. Hest, silkesvarten, kom her. Hei, hei. Jeg tok med meg en... Ja da, du trenger ikke ha noe med det her å gjøre, du. Det går bra. Sånn, kan ikke han bare ligge bakpå her? Da kan han være vennen vår, han. Han er jo... Han var undead, nå er han dead. Undead er han nå, da. Blir det ikke sånn? Come here a minute, trust me. You wanna hear this. Vet du hva? Jeg... Hey, you interested in some quick money? I am talking real quick. Yeah, now, it's too open here, but, follow me and we'll chat. Mm-hmm. Jeg stoler på det. What are you waiting for? Ingenting. You were dead, man! Know that? Det var bare det... Ser du, det var en fyr der inne som ventet på meg. Var ikke det? Du, ikke skyt på meg. Hvorfor får jeg dårlig karma av det, eller hva det heter for noe? Sånn low honor, eller sånn negativ drit. Jeg ble angrepet her. Greit, jeg kastet Molotov først. Men det har ikke noe å si. Jeg tror jeg bare skal komme meg unna her. Ja, vet du, jeg tror vi bare får konkludere med at jeg er ikke så veldig flink til å være slem mot folk. Jeg er best på å skaffe meg venner, jeg. Som vi ser her, jeg har fått meg en ny venn. Det er sikkert venn nummer 5 eller noe sånt jeg har fått i dag. Så jeg tenker han vennen kanskje har lyst til å være med og campe litt, han. Så, nå har vi satt opp en liten leir her, sånn. Skal vi ta med han der kjakan her, sånn? Så, kan ikke du bare ligge her og slappe av? Eller sklia, det kan du også gjøre, selvfølgelig. Nei, men da tenker jeg kanskje vi sier ha det bra, da, jeg og nye kompisen min. Det jeg har lært i dag er at jeg er ikke så god til å være tett i huet mot folk.
Jeg veldig god til å få meg nye venner. Jeg løper gjerne rett inn i et kuleregn for å redde hesten min. Og vampyrer tydeligvis ekte. Og hvis de ikke det, så han fyren der veldig god på cosplay. Men uansett, tusen takk for at du har sett på. Vil du se mer RDR 2 i fremtiden, si gjerne fra. For som sagt, man blir liksom aldri helt ferdig med det spillet her. Og husk å legge igjen en tommel opp på alt det greiene her, sånn hvis du likte det du så. Og abonner gjerne på kanalen hvis ikke du gjør allerede. Og så ses vi som alltid i neste video. Ha det bra!